Leksjon 1. Sikre nettsikkerhet i hjemmet. God kveld, Anna. Har du tenkt på nettsikkerhet hjemme i det siste? God kveld, John. Ja, det har jeg virkelig. Det har blitt stadig viktigere. Jeg er helt enig. Hvilke tiltak tar du for å beskytte hjemmenettverket ditt? Først sikrer jeg Wi-Fi-en min med et sterkt passord. Det forhindrer uautorisert tilgang. Det er et viktig steg. Endrer du passordet ditt regelmessig? Ja, jeg oppdaterer den med noen få måneders mellomrom. Det gir et ekstra lag med sikkerhet. Utmerket praksis. Hva med enhetene deres? Hvordan sikrer dere sikkerheten deres? Jeg oppdaterer regelmessig programvare og operativsystemer. Oppdateringer inkluderer ofte sikkerhetsoppdateringer. Det er klokt. Å holde programvaren oppdatert er avgjørende for beskyttelse. Jeg sørger også for at jeg har antivirusprogramvare installert på enhetene mine. Antivirusprogramvare er viktig. Det hjelper med å oppdage og fjerne potensielle trusler. Ja visst. I tillegg unngår jeg å klikke på mistenkelige lenker eller e-poster. Phishing-angrep kan være ganske villedende. Bevissthet er nøkkelen til å unngå dem. Nettopp. Jeg bekrefter alltid avsenderens informasjon før jeg svarer på en melding. Det er en smart tilnærming. Har du aktivert tofaktorautentisering? Ja, det har jeg. Det gir kontoene mine enda en sikkerhetsgaranti. Tofaktorautentisering øker sikkerheten betraktelig. Det anbefales på det sterkeste. Jeg begrenser også den personlige informasjonen jeg deler på nettet. Det er en viktig forholdsregel. Jo mindre man deler, desto tryggere er man. Jeg gjennomgår personverninnstillingene mine på sosiale medier regelmessig. Det er et proaktivt tiltak. Det kontrollerer hvem som kan se informasjonen din. Videre lærer jeg familien min opp om beste praksis for nettsikkerhet. Det er avgjørende å lære opp andre. Familiemedlemmer må være oppmerksomme på potensielle trusler. Det fremmer en årvåkenhetskultur i husholdningen. Overvåker du hjemmenettverket ditt for uvanlig aktivitet? Ja, jeg sjekker jevnlig enhetene som er koblet til Wi-Fi-nettverket mitt. Det hjelper med å identifisere uautoriserte brukere. Det er en utmerket praksis. Å være årvåken kan forhindre alvorlige problemer. Jeg bruker også et virtuelt privat nettverk når jeg surfer på offentlig Wi-Fi. Et VPN er viktig for å beskytte dataene dine på offentlige steder. Ja, det er sant. Den krypterer mine nettaktiviteter, og legger til et ekstra lag med sikkerhet. Hva med smarthjemmenhetene dine? Anser du dem som sikre? Jeg sørger for at jeg er sikret med unike passord og oppdateringer. De kan være sårbare. Helt sant. IoT-enheter krever ekstra oppmerksomhet. Jeg unngår også å bruke standardpassord. Tilpassede passord forbedrer sikkerheten betraktelig. Har du selv opplevd noen cybersikkerhetstrusler? Heldigvis ikke ennå. Jeg er imidlertid fortsatt forsiktig og forberedt. Det er klokt.
Forebygging er alltid bedre enn å håndtere en krise. Hvilket råd ville du gitt til noen som er ny innen cybersikkerhet? Jeg vil anbefale å starte med grunnleggende beskyttelse, som sterke passord og oppdateringer. Det er et utmerket råd. Alle bør prioritere sin egen sikkerhet på nett. Nettsikkerhet er viktig i dagens digitale tidsalder. Ja, det stemmer, Anna. Takk for at du deler innsikten din. Leksjon 2. Det økologiske valget. God ettermiddag, Anna. Jeg håper du koser deg i dagen. God ettermiddag, John. Jeg har det bra, takk. Hva med deg? Jeg har det ganske bra. Jeg har vurdert fordelene med økologiske produkter. Det er et viktig tema. Kjøper du økologiske produkter når det er mulig? Jeg prøver å kjøpe økologisk når jeg kan. Jeg tror det er sunnere. Jeg deler den oppfatningen. Økologiske produkter har ofte færre kjemikalier. Nettopp. Mange konvensjonelle produkter inneholder plantevernmidler og tilsetningsstoffer som bekymrer meg. Ja, bevissthet om slike stoffer påvirker også valgene mine. Hvilke typer økologiske produkter foretrekker du? Jeg kjøper hovedsakelig økologisk frukt og grønnsaker. De smaker ferskere, etter min mening. Jeg er enig. Friskhet er viktig for smaken. Handler du økologiske varer i spesifikke butikker? Ja, jeg besøker ofte lokale bondemarkeder. De tilbyr vanligvis et stort utvalg. Å støtte lokale bønder er en fin måte å fremme bærekraft på. Ja, det er sant. Jeg liker å vite hvor maten min kommer fra. Jeg setter også pris på det aspektet. Synes du økologiske produkter er verdt prisen? Selv om de kan være dyrere, synes jeg helsefordelene rettferdiggjør kostnaden. Det er et gildig perspektiv. Å investere i helse er avgjørende for langsiktig velvære. Hva med økologisk kjøtt og meieriprodukter? Kjøper du disse produktene? Jeg prøver å kjøpe økologisk kjøtt når det er mulig. Det sikrer bedre dyrevelferd, etter min mening. Det er et viktig poeng. Etisk behandling av dyr bør prioriteres. Nettopp. I tillegg er økologiske meieriprodukter ofte mer næringsrike. Jeg synes også at de ofte har en rikere smak. Tror du økologisk landbruk er bedre for miljøet? Ja, økologiske metoder bidrar vanligvis til jordhelse og biologisk mangfold. Det er avgjørende for bærekraftig landbruk. Synes du flere burde vurdere å gå over til økologisk landbruk? Absolutt. Økt etterspørsel kan oppmuntre til mer bærekraftig praksis. Det kan føre til en positiv endring i matindustrien. Hvilke utfordringer tror du folk møter når de går over til økologiske produkter? Kostnaden kan være en betydelig hindring. Tilgjengeligheten kan også variere fra region til region. Det er sant. Noen områder mangler tilgang til økologiske alternativer. Utdanning er også viktig. Mange er ikke klar over fordelene. Jeg er enig. Økt bevissthet kan føre til mer informerte beslutninger.
Har du opplevd noen overraskende fordeler ved å spise økologisk? Jeg har merket forbedret energinivå og fordøyelse siden jeg byttet. Det er fantastisk. Personlige helseforbedringer kan motivere andre til å prøve økologisk. Ja, å dele erfaringer kan være kraftig for å oppmuntre til endring. Vil du anbefale å starte med spesifikke produkter for noen som er nybegynner med økologisk? Jeg vil foreslå å starte med Dirty Dozen. Dette er fruktene og grønnsakene som er mest forurenset. Det er et godt råd. Å fokusere på viktige ting kan gjøre overgangen enklere. I tillegg kan noen vurdere å dyrke sine egne økologiske grønnsaker. Å dyrke sin egen mat kan være utrolig givende og lærerikt. Det knytter folk til matkilden sin, og fremmer en større forståelse for maten. Takk for denne opplysende diskusjonen, Anna. Dine innsikter er verdifulle. Takk, John. Jeg likte samtalen vår om økologiske produkter veldig godt. La oss fortsette å utforske sunne og bærekraftige valg sammen i fremtiden. Leksjon 3. Lære barn om penger. God kveld, Anna. Jeg håper du har det bra i dag. God kveld, John. Jeg har det ganske bra, takk. Hva med deg? Jeg har det kjempefint, takk for at du spør. Jeg ville snakke om et viktig tema, å lære barn om penger. Det er et viktig emne. Barn trenger å forstå økonomiske konsepter tidlig. Absolutt. Hvilke metoder bruker du for å lære barna dine om penger? Jeg starter med enkle konsepter, som sparing og forbruk. Jeg mener at barn bør lære verdien av penger tidlig. Det er en klok tilnærming. Hvordan forklarer du viktigheten av å spare? Jeg bruker ofte en sparegris. Den viser visuelt hvordan sparing fungerer. De liker å se den fylles opp. Det er en morsom og effektiv metode. Har du diskutert å sette økonomiske mål med dem? Ja, jeg oppfordrer dem til å sette seg små mål. For eksempel å spare til et leketøy de ønsker seg. Det er en utmerket idé. Det lærer tålmodighet og planlegging. Jeg introduserer dem også for konseptet budsjettering. Vi lager enkle budsjetter sammen for godtgjørelsen deres. Det er viktig å lære dem budsjetteringsferdigheter tidlig. Det vil være til nytte for dem i fremtiden. Jeg er enig. Jeg forklarer at budsjettering bidrar til å styre penger klokt. Har du vurdert å involvere dem i familiens utgifter? Ja, jeg tar dem ofte med på dagligvarehandel. Jeg viser dem hvordan de kan sammenligne priser og ta valg. Det er en fantastisk måte å engasjere dem på. Erfaringer fra virkeligheten er de beste lærerne. Jeg diskuterer også behov kontra ønsker. Det er avgjørende for deres forståelse. Det er en verdifull lærdom. Barn bør lære å prioritere utgiftene sine. Nettopp. Jeg ber dem om å vurdere hva de virkelig trenger før de kjøper noe. Hvordan håndterer du å gi dem penger til godbiter eller utflukter? Jeg setter en grense. De kan velge hvordan de vil bruke penger innenfor den grensen. Det oppmuntrer til beslutningstaking. Det er en flott strategi. Det gir dem en følelse av eierskap over valgene sine.
Jeg bruker også spill og apper som er laget for økonomisk forståelse. De gjør læring morsom. Mange spill kan lære bort pengehåndtering på en engasjerende måte. Har du sett noen favoritter? Ja, barna mine liker å spille Monopol. Det forsterker konsepter som kjøp og handel. Monopol er en klassiker. Det lærer bort strategisk tenkning ved siden av finans. En annen app vi liker er Bankaro. Den hjelper oss med å visualisere besparelser og utgifter. Det høres interessant ut. Teknologi kan forbedre tradisjonelle læringsmetoder. Ja, virkelig. Jeg tror på å kombinere ulike undervisningsmetoder for å oppnå effektivitet. Hva med å diskutere konsekvensene av dårlige økonomiske beslutninger? Jeg synes det er viktig å ta opp det temaet. Å forstå konsekvenser fremmer ansvarlig atferd. Ja, det å diskutere historier fra virkeligheten kan bidra til å illustrere disse poengene. Nettopp. Jeg deler noen ganger historier fra mine egne erfaringer med penger. Personlige anekdoter kan være svært kraftfulle. De menneskeliggjør økonomiske lærdommer. Har du møtt på noen utfordringer når du har lært barna dine om penger? Ja, noen ganger kan de være utålmodige. De vil ha umiddelbar tilfredsstillelse. Det er vanlig. Tålmodighet er en ferdighet som tar tid å utvikle. Hvordan klarer du å beholde tålmodigheten når du underviser i disse leksjonene? Jeg minner meg selv på at læring tar tid. Jeg streber etter å gjøre det hyggelig for dem. Det er en prisverdig tilnærming. Barn lærer best i positive miljøer. Jeg er enig. Jeg feirer alltid prestasjonene deres, uansett hvor små de er. Å feire seire forsterker læringen deres. Det motiverer dem til å fortsette. Hvilket siste råd vil du gi til foreldre som lærer barn om penger? Jeg vil foreslå å starte tidlig og være konsekvent. Åpne diskusjoner er avgjørende. Det er et verdifullt råd, John. Kommunikasjon er nøkkelen til forståelse. Takk for at du delte innsikten din, Anna. Det har vært en lærerik samtale. Leksjon 4. Fremtiden for fjernundervisning. God morgen, Anna. Jeg håper du har det bra i dag. God morgen, John. Jeg har det bra, takk. Hva med deg? Jeg har det faktisk bra. Jeg ville snakke med deg om fjernundervisning. Hva synes du om det? Fjernundervisning har blitt et viktig tema i det siste. Jeg tror det har både fordeler og ulemper. Det er et innsiktsfullt perspektiv. Hva anser du som den primære fordelen? En stor fordel er fleksibilitet. Studentene kan lære sitt eget tempo og fra hvor som helst. Absolutt. Fleksibilitet kan være svært gunstig for familier med varierende timeplaner. Dessuten gir fjernundervisning ofte tilgang til et bredere spekter av ressurser og lærere. Ja, studentene kan komme i kontakt med eksperter fra hele verden, og dermed utvide læringsmulighetene sine. Det finnes imidlertid også utfordringer. For eksempel har ikke alle elever pålitelig internettilgang. Det er en betydelig bekymring. Ulikheter i tilgang til teknologi kan skape ulikheter.
Nettopp. Det kan hindre noen elevers evne til å delta fullt ut. Hva med sosial interaksjon? Tror du fjernundervisning påvirker det? Ja, sosial interaksjon er avgjørende for å utvikle kommunikasjonsferdigheter. Fjernundervisning kan begrense denne interaksjonen. Jeg har hørt at noen elever føler seg isolerte under fjernundervisning. Mange opplever følelser av ensomhet. Gruppeprosjekter og diskusjoner kan bli oversett. Lærere spiller ofte en viktig rolle i å skape sosiale bånd. Å bytte til fjernundervisning kan endre denne dynamikken. Sant nok. Lærere må finne kreative måter å fremme kontakter på nett. Har du lagt merke til noen effektive strategier for å opprettholde sosial kontakt i avsidesliggende omgivelser? Ja, mange lærere bruker grupperom for diskusjoner i små grupper. Det oppmuntrer til samhandling. Det er en smart tilnærming. Små grupper kan bidra til å redusere følelsen av isolasjon. I tillegg har virtuelle fritidsaktiviteter blitt populære, slik at elevene kan knytte kontakter gjennom felles interesser. Det høres lovende ut. Fritidsaktiviteter er viktige for den generelle utviklingen. De oppmuntrer faktisk til samarbeid og kommunikasjon utenfor klasserommet. Hvordan tror du skolene kan forbedre fjernundervisningsopplevelsene? Skoler bør investere i opplæring av lærere. Effektiv nettbasert undervisning krever ulike ferdigheter. Absolutt. Faglig utvikling er avgjørende for å tilpasse seg nye læringsmiljøer. Jeg tror også at regelmessige tilbakemeldinger fra studenter kan forbedre fjernundervisningsopplevelsen. Å lytte til elevenes behov er viktig for kontinuerlig forbedring. Innsikten deres kan føre til meningsfulle endringer. Hva er din holdning til hybridmodeller, som kombinerer undervisning på stedet og fjernundervisning? Jeg synes hybridmodeller er veldig tiltalende. De kan tilby det beste fra begge verdener. Jeg er enig. Fleksibilitet med undervisning på stedet kan bidra til å håndtere noen av utfordringene med fjernundervisning. I tillegg kan hybridmodeller lette overgangen tilbake til tradisjonell skolegang. Nettopp. Elevene kan gradvis tilpasse seg fysisk kontakt igjen. Tror du fjernundervisning vil forbli et langsiktig alternativ for mange elever? Jeg tror det vil skje. Endringen har vist at fjernundervisning kan være effektivt når det gjøres riktig. Det er innsiktsfullt. Skoler kan fortsette å tilby fjernundervisningsalternativer for å imøtekomme ulike behov. Det oppmuntrer også foreldre til å ta en mer aktiv rolle i barnas utdanning. Sant nok. Foreldreengasjement kan forbedre elevenes suksess, enten det er personlig eller på nett. Hvilke råd vil du gi til foreldre som skal håndtere fjernundervisning? Jeg vil foreslå å etablere en strukturert rutine. Konsistens kan hjelpe elevene å holde fokus. Det er et utmerket råd. En rutine gir en følelse av normalitet. I tillegg bør foreldre oppmuntre til åpen kommunikasjon med lærerne. Absolutt. Samarbeid mellom foreldre og lærere kan føre til større elevstøtte. Takk for at du delte tankene dine, Anna. Denne samtalen har vært opplysende. Leksjon 5. Forstå karbonavtrykk. God ettermiddag, Anna. Jeg håper du har en flott dag.
God ettermiddag, John. Jeg har det bra, takk. Hva med deg? Jeg har det ganske bra. Jeg har reflektert over konseptet karbonavtrykk i det siste. Det er et relevant tema. Måler du karbonavtrykket ditt? Jeg prøver å overvåke det. Det er viktig for å forstå min miljøpåvirkning. Jeg er helt enig. Å kjenne sitt karbonavtrykk kan veilede til bedre valg. Hvilke aspekter fokuserer du på når du måler fotavtrykket ditt? Jeg tenker først og fremst på transport og energiforbruket mitt hjemme. Det er viktige faktorer. Har du implementert noen endringer basert på funnene dine? Ja, jeg begynte å bruke offentlig transport oftere. Det er mer bærekraftig enn å kjøre bil. Det er prisverdi. Kollektivtransport kan redusere utslippene betraktelig. I tillegg har jeg blitt mer oppmerksom på strømforbruket. Hvordan håndterer du det? Er det noen spesifikke tiltak du tar? Jeg slår av lys og kobler fra enheter når det ikke er i bruk. Enkle endringer kan utgjøre en forskjell. Absolutt. Små tiltak akkumulert over tid kan føre til betydelige reduksjoner. Sporer du også vannforbruket ditt? Det gjør jeg. Å spare vann er et annet viktig aspekt ved å redusere karbonavtrykket sitt. Jeg har installert lavstrømsarmaturer i hjemmet mitt for å hjelpe med det. Det er et smart valg. Det sparer vann uten å ofre trykket. Har du vurdert å redusere kjøttforbruket for å redusere karbonavtrykket ditt? Ja, jeg har begynt å innlemme mer plantebaserte måltider i kostholdet mitt. De har lavere miljøpåvirkning. Det er et utmerket trekk. Selv små kostholdsendringer kan bidra til bærekraft. Har du noen tips til noen som ønsker å begynne å spore karbonavtrykket sitt? Jeg anbefaler å bruke kalkulatorer på nett. De kan gi et godt estimat basert på individuelle vaner. Det høres nyttig ut. Det kan oppmuntre til bevissthet og motivere til endringer. Ja. Å spore fremgang kan forsterke forpliktelsen til å leve bærekraftig. Har du møtt på noen utfordringer i forsøket på å redusere fotavtrykket ditt? Av og til er det vanskelig å finne bærekraftige alternativer når man handler. Det er en vanlig utfordring. Tilgjengeligheten kan variere basert på beliggenhet. Jeg pleier å undersøke merker som prioriterer bærekraft og miljøvennlig praksis. Det er smart. Å støtte ansvarlige selskaper kan skape positive endringer i markedet. Synes du flere burde få opplæring i karbonavtrykk? Absolutt. Økt bevissthet kan føre til mer kollektiv handling mot klimaendringer. Jeg er enig. Utdanning er grunnlaget for informerte beslutninger. Hvilke andre områder mener du bør fokuseres på i diskusjoner om bærekraft? Jeg mener avfallsreduksjon er viktig. Mange innser ikke hvilken innvirkning av deponiavfall har. Det er sant. Reduksjon, gjenbruk og resirkulering bør legges mer vekt på. Og kompostering kan også redusere matsvinn betraktelig. Ja.
Kompostering beriker jorden og minimerer samtidig avfall. Har du vurdert kompostering? Jeg har vurdert å starte en kompostbing. Det virker givende og nyttig. Det er virkelig det. Det er bemerkelsesverdig å observere hvordan avfall omdannes til næringsrik jord. Jeg håper flere vil ta i bruk disse praksisene. Inspirasjon kan spres gjennom delte erfaringer og informasjon. Takk for denne opplysende samtalen, Anna. Takk, John. Jeg likte å diskutere karbonavtrykket vårt og bærekraft med deg. La oss fortsette å utforske disse viktige temaene sammen i fremtiden. Leksjon 6. Energisparingspraksis. God morgen, Anna. Jeg håper du har en fin start på dagen. God morgen, John. Jeg har det bra, takk. Hva med deg? Jeg har det ganske bra. Jeg har tenkt på energisparing i det siste. Det er et viktig tema. Energisparing er viktig både for miljøet og regningene våre. Jeg er helt enig. Hvilke praktiske tiltak tar du for å spare energi hjemme? Noe av det første jeg gjør er å bytte til energieffektive lyspærer. De bruker mindre strøm. Det er et utmerket steg. Har du merket en forskjell i strømregningene dine? Ja, absolutt. Regningene mine har gått ned siden jeg gjorde den endringen. Jeg har hørt at det også kan hjelpe å bruke naturlig lys på dagtid. Absolutt. Jeg prøver å åpne gardinene og slippe inn så mye sollys som mulig. Det er en smart tilnærming. Naturlig lys skaper også en hyggelig atmosfære. Jeg slår også av lyset når jeg forlater et rom. Det er en enkel vane, men veldig effektiv. Hver minste handling teller. Trekker du ut støpselet til enheter når det ikke er i bruk? Ja, det gjør jeg. Mange enheter fortsetter å trekke strøm selv når de er slått av, kjent som fantombelastning. Det er et avgjørende poeng. Jeg har begynt å bruke grenuttak for å gjøre det enklere. Det er en god idé. Forgreningsdoser gjør det enkelt å koble fra flere enheter samtidig. Hva med oppvarming og kjøling? Hvordan håndterer du disse effektivt? Jeg stiller termostaten noen grader lavere om vinteren og høyere om sommeren. Disse justeringene kan føre til betydelige energibesparelser over tid. Ja, det kan de. Jeg sørger også for at hjemmet mitt er godt isolert for å holde på temperaturen. Isolasjon er viktig. Det forhindrer energitap og gjør oppvarming og kjøling mer effektiv. Jeg har også investert i energieffektive apparater. De bruker mindre energi enn eldre modeller. Det er en klok investering. Den opprinnelige kostnaden kan lønne seg i det lange løp. Absolutt. Har du noen spesielle energisparevaner? Jeg prøver å begrense bruken av varmt vann. Jeg tar kortere dusjer og vasker klær i kaldt vann. Utmerkede vaner. Det er overraskende hvor mye energi varmt vann kan forbruke. I tillegg lager jeg mat i omganger for å spare både energi og tid. Det er effektivt å lage mat i omganger.
Det gjør det også enklere å tilberede måltider. Bruker du noen fornybare energikilder, som solcellepaneler? Jeg har ikke solcellepaneler ennå, men jeg planlegger å installere det neste år. Det er spennende. De kan redusere avhengigheten din av tradisjonelle energikilder betraktelig. Ja, og de bidrar til et sunnere miljø. Har dere undersøkt eventuelle lokale insentiver for fornybar energi? Det har jeg. Mange myndigheter tilbyr rabatter eller skattefradrag for solenergiinstallasjoner. Det er gunstig. Slike insentiver oppmuntrer flere til å vurdere fornybare alternativer. Definitivt. Opplæring i energisparing er viktig. Mange er ikke klar over enkle endringer de kan gjøre. Jeg er enig. Økt bevissthet kan føre til en kollektiv innsats for energisparing. Hva er ditt neste mål knyttet til energisparing? Jeg har som mål å gjennomføre en energianalyse av hjemmet mitt. Det vil bidra til å identifisere ytterligere forbedringsområder. Det høres ut som en utmerket plan. En revisjon kan avdekke spesifikke endringer du kanskje ikke har vurdert. Har du noen gang gjort en energivurdering? Ja, jeg gjorde en i fjor. Den var øyeåpnende og hjalp meg med å gjøre effektive endringer. Takk for at du delte innsikten din, Anna. Jeg har lært mye av samtalen vår. Takk, John. Jeg setter også pris på tankene dine om energisparing. La oss fortsette å fremme energisparende praksiser sammen i fremtiden. Leksjon 7. Viktigheten av å oppdatere CV-en din. God morgen, Anna. Hvordan har du det i dag? God morgen, John. Jeg har det bra, takk. Hva med deg? Jeg har det ganske bra. Jeg tenkte på viktigheten av å oppdatere CV-en sin. Det er et viktig tema. Hvor ofte oppdaterer du CV-en din? Jeg prøver å oppdatere CV-en min hver 6. måned. Det hjelper meg å holde oversikt over hva jeg har oppnådd. Det er en klok tilnærming. Hyppige oppdateringer sørger for at man ikke glemmer viktige detaljer. Nettopp. Hva med deg? Hvor ofte anmelder du din? Jeg gjennomgår mine årlig. Jeg oppdaterer imidlertid også etter betydelige prestasjoner. Det er en god strategi. Å notere prestasjoner etter hvert som de skjer gjør det enklere å oppdatere. Ja, det er viktig å anerkjenne selv små prestasjoner. Tror du folk ofte forsømmer CV-en sin? Ja, mange gjør det. De oppdaterer den bare når de søker jobb, noe som er en feil. Jeg er enig. Regelmessige oppdateringer bidrar til å opprettholde et profesjonelt image. Hvordan holder du CV-en din organisert? Jeg bruker et digitalt format. Dette gir enkel redigering og formateringsjusteringer. Det er smart. Digitale CV-er er mer allsidige. Har du noen gang skreddersydd CV-en din for en spesifikk jobb? Ja, jeg skreddersyr alltid CV-en min basert på stillingsbeskrivelsen. Det er viktig å samkjøre ferdigheter og erfaringer. Skreddersøm viser frem relevante ferdigheter. Arbeidsgivere setter pris på den innsatsen. Nettopp.
Det viser at du genuint er interessert i stillingen. Inkluderer du et sammendrag i CV-en din? Ja, det gjør jeg. Et sammendrag gir en rask oversikt over mine kvalifikasjoner og ambisjoner. Det er effektivt. Det fanger oppmerksomheten med en gang. Har du noen gang fått tilbakemelding på CV-en din fra noen andre? Ja, jeg spurte en gang en mentor om å gjennomgå min innsiktene deres var veldig nyttige. Det er en utmerket idé. Nye perspektiver kan avdekke forbedringsområder. Hvilket råd ville du gitt noen som skal skrive sin første CV? Jeg vil anbefale å holde det kortfattet. En side er vanligvis tilstrekkelig for personer i starten av karrieren. Det er et viktig råd. Klarhet og kortfattethet forbedrer lesbarheten. I tillegg bør man fokusere på prestasjoner snarere enn bare plikter. Absolutt. Å fremheve prestasjoner fanger oppmerksomhet. Synes du utformingen av en CV er viktig? Ja, en organisert og ryddig layout kan utgjøre en betydelig forskjell. Et profesjonelt design gjenspeiler oppmerksomhet på detaljer. Det er en forlengelse av ens personlighet. Absolutt. Man må imidlertid sørge for at design ikke overskygger innholdet. Innholdet må alltid være prioritert. Innhold fremfor stil er avgjørende. Har du vurdert å bruke maler til CV-en din? Det har jeg, men jeg foretrekker å tilpasse formatet mitt. Det føles mer personlig. Det er forståelig. Personalisering kan skille deg ut fra andre. Hva synes du om å inkludere lenker til sosiale medier i en CV? Hvis sosiale medier er profesjonelle, tror jeg det kan være gunstig. Det viser frem arbeidet og nettverket ditt. Det er et gyldig poeng. Plattformer som LinkedIn er supre for nettverksbygging. Ja, det lar potensielle arbeidsgivere se dine profesjonelle prestasjoner. Hvordan håndterer du hull i arbeidshistorikken din? Jeg tar opp dem ærlig, og fremhever eventuelle relevante opplevelser i løpet av den tiden. Åpenhet er nøkkelen. Arbeidsgivere setter pris på ærlighet. Vil du si at kontinuerlig ferdighetsutvikling er avgjørende for å opprettholde en relevant CV? Absolutt. Kontinuerlig læring forbedrer arbeidsevnen og viser tilpasningsevne. Jeg er enig. Kompetanseheving kan utgjøre en betydelig forskjell for ens karrieremuligheter. Takk for at du delte innsikten din, Anna. Denne samtalen har vært veldig opplysende. Takk, John. Jeg likte å diskutere viktigheten av CVR og karriereutvikling med deg. La oss fortsette å utforske flere karriererelaterte temaer i fremtiden. Leksjon 8. Debatten om treningspreferanser. God kveld, Anna. Jeg håper du har en fantastisk dag. God kveld, John. Jeg har det virkelig bra, takk. Hva med deg selv? Jeg har det ganske bra. Jeg ville diskutere et tema som mange synes er engasjerende, treningspreferanser. Foretrekker du gruppetrening eller solotrening? Det er et fascinerende spørsmål. Jeg personlig liker gruppetrening. Det fremmer motivasjon og kameratskap.
Jeg kan forstå det. Andres energi forbedrer ofte prestasjonene. Har du en favoritttype gruppetime? Ja, jeg liker spesielt godt yogatimer. De gir både fysiske og mentale fordeler. Yoga er utmerket for smidighet og avslappning. Har du praktisert det lenge? Jeg har praktisert yoga i flere år nå. Det har forbedret velværet mitt betraktelig. Det er hyggelig å høre. Synes du at gruppestemningen bidrar til opplevelsen din? Absolutt. Å trene med andre skaper en følelse av fellesskap. Det føles oppmuntrende. Det kan jeg se. Positiv energi fra meddeltakere kan være smittsomt. Det er det absolutt. Gruppetreninger gir også ansvarlighet. Det er mindre sannsynlig at du skulker en time. Det er et godt poeng. Men tror du at gruppetrening kanskje ikke passer for alle? Ja, det er mulig. Noen kan føle seg skremt i en gruppesammenheng. Nettopp. Jeg tror noen kanskje foretrekker privatlivet ved å trene alene. Solotrening gir rom for personlig refleksjon og introspeksjon. De kan også gi fleksibilitet. Ja, å trene alene betyr at du kan velge timeplan og tempo. I tillegg kan enkeltpersoner eksperimentere med forskjellige øvelser uten å føle seg selvbevisste. Har du noen gang prøvd solotrening? Det har jeg. Jeg liker av og til å løpe alene i naturen. Det klarner tankene mine. Løping kan være veldig befriende. Foretrekker du det fremfor å løpe i en gruppe? Noen ganger, ja. Jeg synes at løpeturer alene lar meg få kontakt med tankene mine. Det er en verdifull opplevelse. Mange setter pris på den ensomheten under trening. Jeg tror imidlertid at begge metodene har sine fordeler. Jeg er enig. Det kommer helt an på personlige preferanser og humør. Noen dager lengter jeg etter det sosiale aspektet ved gruppetimer. Andre dager liker jeg å være alene. Variasjon kan holde en engasjert i treningsrutiner. Har du opplevd noen endringer i preferansene dine? Ja, preferansene mine kan endre seg basert på arbeidsmengden og stressnivået mitt. Det er forståelig. Fysisk aktivitet er ofte en respons på emosjonelle behov. Nettopp. På travle dager foretrekker jeg kanskje kortere solotreninger. Det gir mening. Kortere økter kan være mer håndterbare midt i en hektisk timeplan. Motsatt, i roligere tider, kan jeg søke motivasjon fra en gruppe. Det er en god balanse. Fleksibilitet er viktig for å opprettholde en jevn treningsrutine. Har du prøvd å kombinere gruppe- og solotrening? Ja, jeg integrerer begge deler i treningsplanen min. Jeg deltar i gruppetimer på bestemte dager. Det høres effektivt ut. Hvilke gruppetreninger liker du? Jeg liker høyintensive intervalltreningstimer. De er utfordrende, men givende. Heat kan være veldig effektivt. Det bygger styrke og utholdenhet raskt. Jeg setter pris på at det også gir støtte fra lokalsamfunnet under utfordrende treningsøkter. Definitivt.
Oppmuntringen kan motivere enkeltpersoner til å jobbe hardere. Hvilke råd ville du gitt til noen som vurderer å begynne med enten gruppe- eller solotrening? Jeg vil anbefale å prøve begge deler. Det er viktig å finne ut hva som gir gjenklang hos deg. Jeg er helt enig. Å finne riktig treningsmiljø er nøkkelen til å opprettholde motivasjonen. Ja. Til syvende og sist er det viktigste å holde seg aktiv og nyte prosessen. Takk for denne opplysende samtalen, Anna. Dine perspektiver er svært verdifulle. Takk, John. Jeg likte å diskutere treningspreferansene våre med deg. La oss fortsette å utforske temaer knyttet til helse og velvære i fremtiden.